Bibelskolen Grimstad og på idrett og friluft får du en veldig god kombinasjon med god tyngde og bibelundervisning på skolen og aktiviteter og turer utenom. Du blir kjent med deg selv og du blir kjent med andre på en helt utrolig god måte. Vi har prøvd masse forskjellige idretter, blant annet fotball, volleyball, håndball, innebandy, ultimate frisbee, turn, judo, curling, golf og masse annet. Det som har overrasket meg mest med Big er hvordan godt kjent jeg har fått blitt med folk på denne korte tida, og hvordan vi kan snakke om alt fra kjendisdrama til vanskelige spørsmål i Bibelen. På friluft så har vi vært på mange turer. Vi har gått i skogen, gått på fjellet, padlet i kajak. Og vi har jo sovet mye ut da. Og våknet til de mest utrolige soloppgangene. Jeg kom på Big med en forventning om at det skal bli et gøy år. Men jeg tror ikke jeg hadde sett for meg hvor mye det kunne bety for meg og mitt liv. Og jeg har vokst utrolig mye mer enn det jeg hadde forventet. Idrett reiser til Bali som sin utenlandstur. Der er det surfing som er det store greiene. I tillegg til det så får vi oppleve Bali og kulturen der nede, besøke Krik sin bibelskole, og ikke minst så får vi prøve snorkling. Friluft reiser til Nepal og opplever store fjeller i Himalaya, går 5 dager med trekking, og besøker sykehuset Okaldunga i Nepal, som er det største prosjektet til Norge.